Da kan dere sette dere ned her. Jepp. Ja. Er det noe spesielt dere har lyst til å snakke om? Du må begynne, og så skriver du. Du skriver deg. At vi har vært heldige å få et eksklusivt intervju. Okay, vi har vært så heldige, superheldige, å få tak i gutta. Super i hermetegn. Super, ja. Okay. Nei. Men ikke heldig. Du kan godt skrive, hvis du har noen personlige preferanser eller noe du vil si, så kan du gjerne si det. At ja, og jeg, dette ble et vanskelig møte for deg. Å møte gutta fordi jeg var fan. I mailen dere har sendt til meg, så står det at det må på behandling kommer til å bli en veldig stor suksess i VGTV. Du må skrive at det må være dine ord. Okay. Hvis ikke, så jeg vil ikke ha sitat og overskrift og skrive så at dette blir en suksess. Det må si at dette blir en suksess. Hilsen VG, liksom. Ja, okay. Kan du skrive gutta fant tid til et intervju mellom kattetimer? Nei, det trenger du å si det. Kattetimer, det hørtes bra ut. Ja, jeg vil ikke si at det hørtes bra ut, men jeg vil si at gutta fant endelig tid til å møtes for et eksklusivt intervju. Det tror jeg kan være mellom kattetimer. At du sier at vi er dritvanskelig å få tak i. Sier nesten aldri ja, sånn som dette her. Og du var superheldig som fikk tak i oss. Kan overskriften være VG ble blåst i bakken av listen over gjester? Her er hvorfor. Altså, kolon. Ja. Nei, synes jeg. Der kjente jeg det, altså. Hvis ikke du fikk litt gåse deg, så har du ikke følelser i kroppen. Nei, det er litt langt. VG-huset ble blåst i bakken når de så alle gjestene. Lista av gjestene. Her er hvorfor. Ja. Hvordan? Her er hvorfor, slash hvordan. Ja. Hvordan? Da kan vi bare lage intervjuet. Skal vi ta noen bilder, kanskje? Skal vi gå ned og... Hvis vi sitter med det på PC-en når du skriver artiklene, så tror jeg det er lettere. Ja. Det er kanskje kult å finne på noen flere overskrifter. Ja. Så har du jo jobbet med. Så da går vi ned til PC-en din. Så sitter vi og ser på når du skriver artiklene. Ja. Hva er det som skjer her nå? De har oppstart. Er du fastansatt her, eller? Nei. Hvor lang prøvetid er du? Ikke så langt. Nei,